Hei folkens, og velkommen tilbake til en ny video av Fortnite. Og nå skal vi prøve å hoppe rett inn i Tilted Tower. Nå skal vi begynne... Ja, nå er vi i Battlebusen. Da skal vi hoppe rett i Tilted. Da må vi vente litt før vi hopper. Da kan vi hoppe nå. Så må vi prøve å finne oss et hus i Tilted. Skal vi prøve å lande her? Var noe episk. Da tror jeg vi er ute. Da går vi her. Håper vi på at vi får en shotgun som vi fikk. Og så tror jeg det kommer noen hit. Og der fikk vi en legendarisk shotgun. Og litt shield. Da må vi prøve... Så må vi se om det lander mot den her da. Altså, ja, vi kan rett og slett gå ut. Nå tror jeg det er noen under her. Jeg vil bytte ut den medkitten med granatene, fordi hvis det blir skadet, så kan jeg bruke den. Nå er den ødmyk sikkert. Da stod han visst ved siden av meg. Da kjører vi på meg en runde til. Så skal vi prøve å lande i Tilted igjen. Ok, da skal vi hoppe i Tilted kjøttet her. Så må vi prøve å finne et hus alene eller med en dude. Så lander vi litt før her. En, to, tre, fire, fem, seks. Lander i hvert fall fem folk her. Thank you.
Her sitter han litt før meg. Ok, nå skal vi prøve å lande i tilter igjen tre ganger på rad. Sånn at jeg får øvd meg litt. Da tror jeg vi hopper der. Så, ja. Så prøver vi å få oss, ja, vi kan jo prøve å få oss et annet hus. Den var jo ikke vits å plukke, eller var ikke vits å gå der. Det var bare snå med noen bottle rockets. Der får vi den. Den var litt mer til nytte enn de der snømannene og sånt. Der var det noen andre som skjøt bottle rockets. Oi, det var ikke mange som slått inn. Da kan vi gå inn her først. Og så kan vi prøve. Der gitt jeg en tid. Der er en lampe. Oi. Det var ikke mange ganger. Husk å abonner og legge en tommel opp hvis dere ikke har gjort det. Så ses vi kanskje snart igjen. Ha det!